Så da går vi rett og slett i gang. Som sagt så er det først en rask presentasjon av toppkandidat, så sakene, og så spørsmål og kommentarer. Da er det SV først som skal ut, og Bjørn, er du på linja? Jeg kikker etter deg. Bjørn Jakobsen, er du med oss? Nei, unnskyld, er det du, Birgitte, som skulle presentere? Birgitte er her. Ja, Birgit, beklager nå, der ser du. Jeg beklager. Birgitte er det som skulle ta den saken. Da går vi rett på der, beklager. Birgit, vær så god. Ja, takk for invitasjonen. Jeg er den første kandidat i stortingsvalget. 59 år og bor ute på Skuløya. Jeg har bakgrunn for landbruk og var tillitsvalgt i landbrukssamvirket i mange år, sånn at jeg har litt sånn kunnskap ifra det arbeidet da, inn mot industri, og da spesielt næringsmiddelindustri. Jeg forstår veldig godt at forutsigbarhet, rammebetingelser er viktige, og at det er ikke bare å trykke på en knapp når man skal gjøre store endringer, men en må samarbeide godt og bruke tid når en skal gjøre endringer som en må gjøre i vår tid. Og så har vi med meg to andre. Det er andre kandidaten vår, Line Karlsvik, og så er det Marit Aklestad. Så dere kan bare si fort hva dere er. Vær så god, Line først. Ja, takk. Takk for invitasjonen til et spennende møte. Line Karlsvik heter jeg, faktisk tredje kandidat, Birgit og Line. Kommer opprinnelig fra Vardø i Finnmark, men har bodd i Kristiansund siden i 2004. Jeg har fire barn og driver mitt eget advokatfirma her. Jeg har vært aktiv i lokalpolitikken i mange år, og satt også i regional- og næringsutvalget i forrige periode. Så det var veldig spennende. Altså, blant mine topp tre saker så er jo næringspolitikk en av de. Jeg synes jo næringsutvikling og omstilling er kjempeviktige saker, og vi har store utfordringer i fylket vårt, men vi har også veldig mange muligheter her. Så det blir spennende å se hva vi får til fremover. Ja, det kaster meg bare på. Marit Aklestad heter jeg, og ja, og jeg er da på fjerdeplassen på den lista nå da. Jeg sitter nyvalgt inn i landstyret til SV, og er også nestleder i Møre og Romsdal SV, og er folkevalgt i Ørsta. Jeg jobber til daglig på Høgskolen i Volda, og bor på Sæbø i Hjørundfjorden med familien her, og jeg tar deg som har denne motsatt flyttestrømmen hjemme til fylket, så det er veldig kjekt å få innblikk også i det viktige næringslivet vi har her, gjennom et sånt type dialogmøte, så det setter stor pris på. Tusen takk, og så beklager jeg rot innledningsvis nok en gang. Det er en stund jeg bare skjerper der. Da, Birgitte, er det slik at da ber vi dere egentlig om å, fra partiprogrammet dere, det dere er opptatt av, og lurte fram de sakene som dere sitter fra næringslivet ønsker på en måte å fremme. Og dette er jo også saker som vi ønsker å komme tilbake til på senere tidspunkt gjennom både valgkampen og det langsiktige forholdet vi ønsker å ha til politikerne våre i den kommende stortingsperioden. Så Birgitte, da kjører du på, du bare. Ja, det skal jeg gjøre. Og næringslivet blir veldig viktig fremover. Så sier jo Line, så er det en av de viktige hjørnesteinene i samfunnet. Og SV har vedtatt et arbeidsprogram der vi har et X hadde også en ekstra egentlig næringsutviklingsplan, eller hva skal jeg si, og det rettferdige grønne skiftet kaller vi den planen. Og det handler om de store utfordringene i vår tid med at vi fram til 2030 må kutte fossilutslipp med 50-60%. Og det vil berøre hele samfunnet, og næringslivet spesielt. Ikke minst i Norge som har såpass mye fossilindustri, mange hundre arbeidsplasser som i dag jobber i olje. Så en må ta et ansvar for å både ta vare på den enormt viktige kompetansen, men også få til den sysselsettingen i nye næringer som må til for å greie den omstillingen. Og i det arbeidet så er det både rammebetingelser for industrien, og sånn som i fylket her med så mye eksportrettet industri, som er både konkurranseutsett og som opererer på et globalt marked, så er det viktig med dere for å finne gode løsninger på hvordan en skal greie den omstillingen.
Og det å ta vare på kompetansen handler også om, ikke minst, utdanning, som er en offentlig oppgave, og lærlingordninger, og det å se ambisjoner om å tette eksportgapet. Altså, det er stor bekymring at det, eksporten fra Norge har gått ned siste året, og den er viktig for økonomien i landet. For min egen del så har jeg på en måte masse detaljer her rundt hva slags ting som må til for å få til dette. Det er det man finner ut av veldig i et samarbeid, tenker vi. Og der har jeg allerede koblet meg på dette systemet dere med disse nyhetene gjennom Maritim Forum eller annet. For en maritim industri er kjempeviktig her, og det er viktig distriktsnæring her i fylket, men også ferdigvareindustrien, møbel og alt det andre som vi skal få til senere. Mm. Ikke sant? Her er noen muligheter i denne her omstillingen, både på teknologisiden og på produkt. Og vi har noen hovedsatsinger som vi tenker blir viktige fremover. Altså det er havvind, det er bioindustri, ikke sant? Vi snakker om havbruk, så må vi også snakke om hva denne fisken skal ete. Teknologien som skal utvikle, som er viktig. Grønn skipsfart, ja. Gjør det maritime næringen til en spydspiss for grønn skipsfart, så noe som kan bety veldig mye globalt. Hydrogen kan være en sånn satsing. Karbonfangst og lagring også, batteri og ja, i det hele tatt så er det masse muligheter, tenker vi da. Og så er ikke det enkelt å få det til. Og man må bruke tid. Og derfor så tenker jeg så at det staten og pengesystemet og avgiftspolitikken og skattepolitikken må brukes for å få til den omstillingen. For vi kan ikke bare legge på CO2-avgifter, og så skal det liksom skje av seg selv. Altså, SV tenker at her er det såpass mye risiko, og det er noe som må en være langsiktig på, og det gjør at en må være at det er en samarbeid veldig godt næringsliv og stat for å få det til, og så skal tenker vi som politisk parti at det oppi dette her, så det er veldig viktig at det skjer rettferdig på en sånn måte at det vi passer på både arbeiderrettigheter og fordeling. Altså vi er veldig tydelige på at vi skal ha en omfordelende skattepolitikk. Og det man greier uten å på en måte ta livet av næringsliv. Og det, ja. Og staten, når vi skal bruke offentlige midler, så må vi passe på at det kommer fellesskap til gode på en eller annen måte. Selv om det går til støtte til næringsliv. Så, ja. Men jeg er ganske ny som politiker. Og jeg kan ikke sitte her og love veldig masse detaljer på hva som er arbeidsprogrammet, men det blir en sånn overordnet blikk inn i det, at vi forstår at dette er vanskelig, vi forstår at næringslivet må ha forutsigbarhet, og så forstår vi også at det er viktig å passe på og eksporten. Men flott, Birgit. Jeg synes dette var en veldig god gjennomgang. Du har vært mye i media, selv om du ikke har vært som politiker kanskje akkurat, men du er jo fått trent det der, og det som jeg kan innlede med, nå kan dere begynne å skrive spørsmål i chatten, eller rekke opp handa alt etter hva dere ønsker, dere som er med oss. Da. Men Birgit, jeg har jo fulgt med spenning den diskusjonen som på en måte har vært på en måte sosialistisk eller på rødgrønn side i politikken knyttet til et eventuelt regjeringssamarbeid. Og det er jo litt spennende for oss her i eksportfylket vår Romsdal å vite litt hva dere tenker om EØS-avtalen og eventuelt en regjeringsplattform knyttet til det. Så kunne du ha sagt litt om det innledningsvis mens andre melder seg i chatten eller ved å løfte opp hånda? Ja, altså det er ikke noe hemmelighet at det er mange i SV, og SV har en sånn blandet forhold til EØS-avtalen. God handelsavtale er viktig, og det som SV har sagt, det er vel det at vi skal utrede alternativ. Men vi skal ikke på noen måte
jeg har for meg på plass, så ja, det vel det som politikken vår da. Så det vel Senterpartiet og vi som tydeligast på at vi ønsker å se på den da, for å gå gjennom og se om at han god nok. Og da handler det egentlig ikke først og fremst om å få noe helt annet, men det kan like gjerne være at han til bedre vare på de norske interessene innenfor den avtalen som der. For ikke sant, her er den progressiv, og en gir fra seg veldig mye styring via EØS-direktiver på energiområdet, for eksempel med ACER og dette her, så synes ikke oss det er uproblematisk det som skjer der med at den kan sitte igjen med å ha gitt fra seg veldig mye politisk makt. Da. Men ønsker politisk styring over naturressursene, ja. Og da må en passe på den. Ja. Nei, jeg ser jo den. Det som bedriftene, altså Møre og Romsdal er jo det definitivt mest eksportintensive fylket i Møre og Romsdal. Altså vi ligger nesten dobbelt av mange av de andre kystregionene, for å si det sånn. 70-80 milliarder eksport. Så det, mange av våre bedrifter, de er veldig sånn tydelige på forutsigbarheten. Og det som i alle fall er et levende eksempel er jo brexit-prosessen som viste hvor krevende det er å forhandle i et landskap der sånne ting blir satt i bevegelse. Så det er i alle fall sånn fra næringslivet sine side, fra våre medlemmer sin side, viktig å understreke at eksportindustrien, det er fisk, det er maritimt, det er prosessindustrien som på en måte reiseliv også for så vidt er avhengig av gode avtaler, forutsigbare avtaler, ikke sant? Så bare for å understreke det. Ja da, og der er vi enige i at det er viktig. Og så ja. Det er klart at vi følger nøye med det med brexit, og det er klart det er at det plutselig krever dobla kvote nærmest på fisk og sånne ting. Det er ganske krevende for lille Norge å håndtere. Så det kan godt hende at den i en gjennomgang finner ut at han skal utnytte det som er der bedre. Og, ja. Men altså, er et lite land i en stor verden, og da er ikke alltid det så sterkest, så det er ikke alltid vi setter agendaen, men ambisjon om å... Vi rekker et kjapt spørsmål til, for nå var det en som endelig meldte seg, og det er jeg veldig glad for. Han, Jan Einar Gjære, er med oss, og han het enten en kommentar eller et spørsmål helt kort før vi går til neste parti. Ja, hei. Jeg representerer Øvre Næringsforum på Nordmøre. Og vi er jo veldig opptatt av næringsliv, og vi vet jo det at fremover nå så skal jo samfunnet elektrifiseres, og skal vi ta vare på næringslivet på kysten, så må vi ha fornybar kraft. Og det er jo spesielt viktig for oss nå. Statnett står jo overfor en sånn konseptvalgsutredning for Møre og Romsdal. Hvor skal den 420 kV-linja ligge? Og der har jo vi jobbet intensivt for å få den ut på kysten, da, for det er jo der næringsutviklingen skjer. Og jeg lurer jo på til alle partier egentlig, hvilke tanker dere har forbindelse med det her med produksjon og tilgang på fornybar kraft. Det er jo det som er fremtiden. Vi legger føringer for 50-60 år fremover i tid. Og det her helt essensielle spørsmål, skal vi ha vekst på kysten i Møre og Romsdal og hele Vestland for så vidt? Ja. Takk, Jan Einar. Skal jeg bare forsterke det du sier med at bedriftene i Romsdal og på Nordmøre er ekstremt opptatt av kraftforsyning. Så Birgit, vil du følge opp litt på den før vi beveger oss videre? Ja da, det vil jeg gjerne. Altså, hvis jeg skal ta det overordnet blikket, så er det klart at det... en voldsom vekst i kraftforbruket vil få noen konsekvenser for arealbruken. Og så er det også noen kostnader knyttet til å bygge ut den kraften. Så man finner en balanse der da. Og det å... Ja, jeg kjenner så vidt til den saken om 420 kilovolt LIS-ledninger og vet at den foregår. Men ja... Men bare noter det, Birgitte, sånn du har det med deg. Britt, har du et helt kjapt, jeg går ut til det samme tematikken, Britt Flo, vil du ta den helt kjapt bare? Ja, altså, det her er en ekstremt alvorlig problemstilling i forhold til underskudd vi har på kraft. Så det å få på plass en løsning som sikrer næringslivet her, blir uhyre viktig.
Vi ser nå at næringslivet ikke har utviklingsmuligheter. Vi får ikke, nytt næringsliv kan ikke etablere seg her fordi en ikke har tilgang på kraft. Og så blir det da svart tilbake at jo, men du kan finne kraft andre steder i landet. Og klart, det her er uhyre alvorlig for Møre og Romsdal, og spesielt for Nordmøre og Romsdal. Så her må en løsning på plass som gjør at den får nok energi, som gjør at den kan få fremtidig nærings- og samfunnsutvikling. Så jeg håper dere har fokus på det. Ja, ja, vi tar det med oss også videre inn mot andre partier, Britt. Takk for at du løftet fanen også, Jan Einar, for å løfte den viktige fanen. Da gir vi et lite sånn raskt skifte her. Dette blir litt, som jeg sa, det blir litt på inn- og utpust. Da går du videre til venstre og Lena Landsverk Sande. Vær så god, da tar du det neste kvarteret. Ja, tusen takk for det. Navnet mitt Saria, jeg er førstekandidat for Venstre, og jeg kan vel si at jeg er veldig opptatt av distrikt, veldig opptatt av kunnskap og kompetanse, og så det aller viktigste som dere trenger å vite, jeg er veldig opptatt av å lytte. Så er det ting jeg trenger å vite som politiker, så kom og opplys meg sånn at jeg har en sjanse til å ta saken dere videre. Jeg er ordfører i Vanylven, det er vår siden 2015. Jeg er gift med lærer og småbruker 8 år, og vi har 5 barn. Så jeg har som sagt lærerbakgrunn selv. Jeg har vært service- og stabsleder, og jeg har vært rektor. Og jeg har veldig lite næringslivserfaring, men jeg har jobbet på Haugen Bok i Volda, som dere sikkert kjenner til, så er det etter hvert blitt en av landets beste på salg og videre. Jeg skal ikke ta her for det da, men jeg har bare lyst til å si. Jeg får vært så vidt innom. Det er litt på meg, så jeg har lyst til at de andre kandidatene våre skal få lov til å presentere seg selv. Vi har ikke med oss når Frode Heimen i dag, andre kandidatene våre som selv er gründer og veldig opptatt av næringsliv og samferdsel, men Ragnhild Helseth skal få lov til å presentere seg videre. Ja, hei, tusen takk. Jeg er da Ragnhild Helseth, bor i Kristiansund og midt i en region som allerede viser omstillingsevne. Vi har levd av fisk tidligere, vi har levd masse av petroleum, og nå er det fisk igjen. Og jeg synes det er verdt å nevne det som ble vist på lunsjmøtet i går. Det med det havbrukskonstruksjon som ble vist frem da, som nettopp viser at man allerede nå bruker kompetansen fra petroleum inn i havbruksnæringen. Og dette her er et område som vi er veldig viktig for Venstre å få snakket og lagt til rette for, som handler veldig mye om leverandørindustrien, blant annet, og dermed også små og mellomstore bedrifter. Så fikk jeg sagt det. Ellers så er jeg politiker i Kristiansund, sitter i 4. periode i bystyret, var varaordfører i forrige periode, satt i programkomiteen for Venstre nå frem til for å utarbeide stortingsprogrammet som vi nå går til valg på. Ellers opptatt av områdene innenfor kultur og klima i stor grad, men næring er, som vi vet, det vi skal ha verdiskapingen, og dermed så må vi også ha en aktiv politikk på det området. Takk. Annika? Yes. Først må jeg bare korrigere Lena da. Ragnhild er andre kandidat, og Frode er 3. kandidat. Sa vi feil også? Ja. Men det går bra. Jeg er listekandidat, men min viktigste jobb i valgkampen er at jeg er valgkampleier for toppkandidatene våre. I tillegg så er jeg varaordfører i Hareid, og er inne i min 5. periode i lokalpolitikken. Sitter også at med Lena i Venstre sitt ordførernettverk, og er tett på Venstre sentralt i den sammenheng. Så vi har fått vært med, og Ragnhild har vært i programkomiteen, og vi har vært med tett i jobben frem mot vedtak i landsmøtet. Så vi føler alle at vi har fått vært nært på det viktige programarbeidet, og har også spilt inn innspill som vi blant annet har fått her fra næringslivet i fylket. Kunnskap, klima og verdiskaping henger tett ihop, og det som jeg jobber mye med, det er at vi skal se mulighetene til alle, og at vi skal legge godt til rette for utvikling til næringslivet vårt. Ja. Så da vil Lena holde ordet videre. Ja, skal jeg bare gripe det, Espen? Takk for det. Ja, og så vil jeg jo bare smette inn en liten kommentar som går på at du har jo næringsministeren i Venstre. Ikke sant? Og det er jo en god anledning til å følge med på den bevegelsen som ligger i det utrolig viktige departementet for Møre og Romsdal. Så med den introen, Lena, så drar du opp de viktigste sakene dere har for næringslivet i Møre og Romsdal. Det skal jeg prøve å gjøre, og vi er veldig stolte av å ha næringsministeren, selv om vi ser at han, Jan og Anfinn av og til er litt strenge med det.
Men vi har tett kontakt med henne, så er dere på, så skal vi absolutt love å ta det videre. Men verdiskaping er også et av hovedordene til Venstre, og vi heier på både små og store jobbskapere. Vi skal bygge stolthet rundt de som skaper jobb og aktivitet for seg selv og for andre. Næringsliv og kulturliv og frivillighet, de bidrar alle i lag til velferd, til levende lokalsamfunn, og det er motoren i det grønne skiftet. Og vi er veldig trua på innovasjon og at ny teknologi vil bidra til en omstilling til en grønn fremtid. For å legge til rette for næring, så er jeg opptatt av å si at vi skal legge til rette for næringsaktivitet over hele landet. Veldig opptatt av at vi skal ta vare på bøndene våre, for det er de som bygger kulturlandskapet, og kulturlandskapet er avgjørende for at vi skal ha et godt reisliv overalt. Kysten og de marine og maritime næringene er ekstremt viktige for oss, og da må jeg samtidig si at Venstre er veldig, holder veldig fast på EØS-avtalen. Det kan godt si litt mer om hva vi legger inn etterpå. Forsvaret er veldig opptatt av. Vi skal ha trygghet overalt, så gjør også at folk vil bo overalt. Og så har jeg en sak som jeg har fått fra dere som heter Business Norway, og jeg kommer til å stå på for å legge til rette, for å kunne bidra til at, at vi får et kontor i Ålesund som bidrar til å satse på eksporten av sjel. Og så er jeg opptatt der samtidig at vi skal få noen, så jeg vet om Daniel er opptatt av det, er at vi får noen som kan bidra til å søke støtte og ha den kunnskapen som trengs for å søke midler, så en slipper at fryktelig mye går til konsulenter som også har arbeidsplasser for en del, men da kunne vi kanskje hatt kunnskapen i vårt eget område og pengene ligger igjen i bedriften i stedet. Så er samferdsel ekstremt viktig for at vi skal også kunne bo overalt. Vi får utgire bo av arbeidsmarknaden, vi må tenke brusamband, ferge, hurtigbåt, og dette skal også være en del av veinettet våre, sånn at du har jamn regularitet. Så er bredbånd for alle veldig viktig. Vanylven kommune har vi valgt å gjøre det selv gjennom kommuner, men dette ansvaret må staten ta, for dette her det er en dyr satsing for kommunen å gjøre. Dere var inne på dette med elektrifisering. Hydrogensatsing er veldig opptatt av. Det er rent, og det er noe vi virkelig må satse på. Både Romsdal og Nordmøre er egentlig skrek over tid over manglende strømtilførsel, så det er noe som vi må ta absolutt på alvor. Når det gjelder skatt, så var det også et tema i går. Venstre, ja, vi kjemper for, altså vi er inne for dette med CO2-avgifter. Men det vi ikke klart å tydeliggjøre videre, men som det er viktig at dere får med dere, vi vil ikke ha et øket skattetrykk. Men det skal lønne seg å velge grønt. Det betyr at velger du de miljøvennlige løsningene, så skal du belønnes for det. Og så er det også viktig å si for deg som er i de maritime næringene at det skal være mulig å omstille seg, for de støtteordningene som finnes nå, de blir beholdt en stund sånn at folk får den tiden som er nødvendig til omstillingen. Og skal vi ha et godt næringsliv, så må vi også legge det rette for utdanning, og vi må ha forskning. Og der igjen er jeg også veldig opptatt av at vi skal kunne få det desentralisert. Det er kjempeviktig at du skal kunne utdanne deg der du bor. Det er viktig at grunnskolen er mer praktisk rettet. Det er en sak som jeg kjemper for i veldig mange år. Jeg tror at det er en bedring på gang der, men det er utrolig viktig for alle at en får lov til å lære mens en gjør ting. Yrkesskolene, der har vi fått en vekst på satsingen der. Jeg er veldig stolt av det. Og jeg, i mange år hevder at meisterbrev er like viktig som mastergrad. Vi skal satse på fagskolene. Vi må legge til rette for mer praksisplasser, blant annet har vi sett dette her i forhold til sykepleiere, men også i andre forhold er det at det er ligger praksisplassene langt ifra høgskolen, så er det nødvendigvis ikke fått det. Så der også er jeg veldig opptatt av å desentralisere, at den får det ut i alle de siste kommunene. Og så er lærlingplasser selvfølgelig fryktelig viktig. Skal jeg si litt grann i forhold til EØS-avtalen, den er avgjørende. Jeg tror Venstre er det parti som er mest samstemt på at vi skal bevare EØS-avtalen sånn som den er. Den er viktig for minst 40 000 arbeidsplasser som vi er langs kysten vår, og den er ekstremt viktig for at vi skal få solgt varene våre. Men vi vil jobbe for bedre handelsavtaler med tollfri adgang til bearbeidsfisk, og det vil gi økt eksportverdier og flere arbeidsplasser langs kysten. Og fiskeri, det er en viktig fremtidsnæring, og alt sjømatnæring, egentlig alt som går på havet. Og det må ha nasjonalt, og det må ha lokalt eierskap. Og så er EØS-avtalen viktig fordi at det gir borgere fri tilgang i Europa.
Og da får en arbeide, utøve næring, studere, få pensjonere seg og leve, leve et fritt liv sånn etter hvert. Altså vi kan leve som likverdige borgere i 30 land, og det er også viktig. Ja. Det var kort på ut- og innpust, og så skal dere få litt rom til å stille spørsmål. Tusen takk, Lena, for en veldig god gjennomgang og poengtert. Og Jan, han er allerede oppe med handa, og han er bare streng på næringsministeren, så han skal få lov å forklare seg nå. Nei da, bare, vær så god, Jan. Jeg kan godt forklare, men nei, altså, jeg har lyst til å skryte av Venstre i regjering, faktisk. For det som flere av oss som er med her har fått oppleve av engasjement til næringsministeren har vært veldig bra og veldig genuint. Det tror jeg både Arnfinn og Daniel og jeg kan skrive under på i hvert fall. Så på engasjementet derfra og på tydelighet i forhold til hva man vil, det har vært veldig bra. Og så er det selvfølgelig ting å jobbe med fremdeles, men vi opplever i hvert fall at man har tatt tilbakemeldingene. Men det er klart det er store utfordringer vi står foran, i hvert fall i maritim og marin sammenheng. Så det er store utfordringer vi står foran, og det går på stødige og forutsigbare garantiordninger. Ikke nødvendigvis bare øse på med penger. Vi har jo ledd når Iselin har kommet hit og sagt at nå får dere 700 millioner. Det er jo en liten båt på et verft oppe på Søvika eller Ulstein. Så det er på en måte ikke den kontantstrømmen vi snakker om. Vi snakker om langsiktige garantiordninger som kan sikre at vi faktisk kan holde på med det vi går på. Det er å bygge verdensklasse utstyr. For vi er globale aktører, vi representerer globale aktører, og vi driver ikke bare pusher langs kysten i Norge. Så det er viktig at man har gode avtaler ut, og da er også signaler på tydelighet når det gjelder EØS-avtalen bra. Og i forhold til skattetrykk så kommer dere til å få mer tyn også på det, vil jeg tro etter hvert. Men takk for samarbeidet så langt. Takk, Jan. Da bare noterer dere, Lena. Da, kort tid fra Arnfinn før dere får 2 minutter å svare på, så må vi dessverre videre. Arnfinn. Jeg skal ikke plage deg med nettolønn, Lena. Det kan vi komme tilbake til. Venstre benytter enhver anledning til å lage dårligere ordning på nettolønn. Men jeg skal forsterke noe du sa selv, nemlig Business Norway. Det er avgjøres nå i disse dager hvor det, den minivarianten av GIEK, hvor den skal ligge igjen. Ikke, ja, et mindre kontor for å fremme norsk eksport. Det skal ligge ved kysten, og det er en beslutning nå i disse dager. Vi har sendt brev til ministeren, vi vet ingenting. Sannsynligvis så kommer det et utspill i forbindelse med valgkampen. Så da blir det spennende å se om vi kommer hit. Så du og dere andre i Venstre kan bruke all deres tyngde til at Business Norway blir lagt i Møre og Romsdal. Takk. Ja, takk. Skal jeg kort kommentere før? Ja. Jo, det Business Norway skal vi kjempe for, og jeg tror vi skal bli enige om med de andre her i Venstre, at det skal vi fylle opp igjen dag. Jeg har allerede fylt opp den inn, sånn som jeg nevnte til i sted. Nettolønnsordningen, skal du vite at i Venstre ser vi i Møre og Romsdal veldig enige om at den skal vi kjempe for. Men noterte vi også at dere er opptatt av finansieringsordningene. Vi skal legge til rette for å bygge om til grønne skipsverft. Vi skal legge til rette for resirkuleringsfond, sånn at vi får maritim sirkulær økonomi i praksis. Og permitteringsreglene, at det nå er stressa litt den å gå ned til 26 uker, det ser vi. Så vi skal ta opp den saken videre også, sånn at dere vet at vi skal høre på den. Tusen takk, Lena. Vi noterer oss disse tingene og er veldig glad for responsen på disse viktige tematikkene. Da skal vi bevege oss videre til MDG, og der er du Ingvild Espelid Wold som er med. Tror du, i går så kalte vi deg Ingrid Espelid, og det var veldig feil, så det må vi bare beklage. Men Ingvild, da tar du oss inn og, på samme måten, først en liten presentasjon, før dere tar de viktigste sakene for MDG. Vær så god. Tusen takk skal du ha, og veldig hyggelig å være her. Takk for invitasjonen. Skulle gjerne hatt Carl her, Carl Johansen, som er første kandidaten vår, men han hadde ikke muligheten til å komme. Jeg kan si to ord om han. Han er oppvokst på Sunndalsøra og bor der. Gruppelederen vår på fylkestinget, sitter i fylkesutvalget og i samferdselsutvalget, og er veldig opptatt av næringspolitikk. Men han hadde ikke sjanse til å komme i dag, så jeg er her. Jeg heter Ingvild Espelid Wold, altså. Det er ikke noe uvanlig å ta feil av navnet. Jeg er andre kandidat til Stortinget. Jeg sitter som fylkesleder for partiet og sitter også i landsstyret i MDG.
Jeg er lokalpolitiker i Molde, sitter i kommunestyret her i hovedutvalg for teknisk plan, næring og miljø. Der er jeg selvfølgelig med på i disse dager å både behandle utdeling av koronastøtte, og vi har akkurat opprettet et næringsfond for marine næringer, utarbeide Askens planer for utbygging av næring og infrastruktur. Det er veldig mye spennende å være med på. Jeg har en master i historie fra NTNU, gifta meg med en moldenser som jobber i IT-bedrift i byen her og har to unger. Jeg jobber på Molde videregående, jeg er norsk og historielærer for ungdommer som skal ut i verden, og som vi selvfølgelig gjerne vil at skal se i fremtid i Møre og Romsdal. Så jeg er glad for å være her i dag og både fortelle litt hva vi står for og lære og lytte, og det er begrenset med tid her, så hvis det er noen som har lyst til å komme i kontakt med oss, så må dere selvfølgelig veldig gjerne det. Jeg har også med meg en makker som kan få presentere seg selv. Joakim Skår er her. Ja, takk for det, Ingevild. Jeg heter Joakim Skår, kommer fra Brattvåg, femte kandidat på stortingsvalglista vår, så jeg har ikke planer om å fare på Stortinget med det første, men man vet jo aldri hva som skjer. Fylkestingsrepresentant sitter her, Mann Karl, sitter i kommunestyret i Ålesund, og så er nestleder i kulturnæring og folkehelseutvalget i fylkeskommunen. Fagbrev som industrimekaniker og utdannet maskiningeniør her i Ålesund. Ja. Tusen takk for person. Det er alltid nyttig å både høre navn og bakgrunn og lære dere bedre å kjenne. Men da, Ingvild, tar du rett og slett oss inn på de viktigste sakene, en sånn 5-6 minutter knyttet til de viktigste sakene fra MDG i forhold til næringslivet med Romsdal. Ja, jeg skal prøve. Ta litt sånn det store bildet først. Jeg tenker jo det at Norge og ikke minst næringslivsfylket Møre og Romsdal kan tjene veldig gode penger på det grønne skiftet. Da er vi nødt til å satse. Det grønne skiftet skjer jo ikke bare fordi man vedtar det, og kanskje spesielt ikke i oljenasjonen Norge. Det skjer fordi at det finnes dyktige folk ute i næringslivet som driver innovasjon og utvikler og omstiller seg, og det krever politikere som prioriterer. Og vi opplever vel kanskje at det er en del andre politikere som gjerne vil ha i både pose og sekk. Ta Møreaksen som et eksempel da, som sant, jeg trenger ikke å dra opp alle tallene der, men der skal det slippes ut mye i byggefasen, og man skal bruke over 20 milliarder, som vi tenker heller burde gått til grønn næringsutvikling og omstilling. Og det skjer store, det er planlagt store utslipp som må kompenseres for på andre måter i så fall. Og EU har jo gjort det krystallklart at importen av norsk gass vil synke drastisk i fremtiden. Vi ser på EUs Green Deal, og det her er en del norske politikere som vi nok opplever at ikke har lyst til å ta inn over seg. Det kom en fersk rapport denne uka her, som folk helt sikkert har fått med seg fra det internasjonale energibyrået, som sier veldig, veldig eksplisitt at både Norge og alle andre er nødt til å slutte å lete etter mer olje og gass. Tydeligere blir det jo ikke, og da er vi jo nødt til å ha noe annet å satse på. Da må vi ha en storsatsing på annen industri, på grønne næringer. Og det er jo, det er klart, dels er det noen ting som skjer uansett under Trump-administrasjonen, og sikkert den mest klimafientlige administrasjonen noen plass, så gikk sol forbi kull i lønnsomhet, så en del ting skjer jo uansett. Men det er jo et forvarsel også om hva som vil skje med etterspørselen etter norsk olje og gass. Og vi tenker det at her er vi pukka nødt å samarbeide. I Tyskland, som har vært veldig, veldig kullavhengig, så satte de ned en kullkommisjon, satte ned folk fra næringslivet, arbeidsgiver og arbeidstakerorganisasjoner, politikere, forskere, utdanningsinstitusjoner, satte seg ned og kranglet som bostadføk, men prøvde å bli enige om å komme fram til en plan for hvordan skal vi gjøre denne overgangen. Det er vi nødt til å gjøre i Norge også. Vi har programfestet en oljekommisjon som skal planlegge den overgangen godt. Da må vi ta vare på all den kompetansen som vi har, og legge til rette for storsatsing på annen eksportrettet industri. Så EØS-avtalen vært inne her, den er åpenbart veldig, veldig viktig. MDG er et veldig Europa-positivt parti.
og tenke at vi kan ikke drive med utredning av alternativ til EØS-avtalen. Da kan vi fort ende opp med dårligere ordning. Vi trenger internasjonalt samarbeid, og eksportindustrien i Møre og Romsdal trenger markedstilgang og den forutsigbarheten som EØS-avtalen gir. I Møre og Romsdal så tenker vi at det er viktig å prioritere eksportveien E136. Vi må få varene våre ut og ha den viktige åra. Vi trenger Riksvei 15 Søre Sunnmøre. Selvfølgelig Raumabanen. Veldig glad for at det går godstrafikk der igjen. Det hadde vært veldig bra å få til en pilot for hydrogen der. Jeg tenker det er viktig for også for teknologiutviklingen videre. Veivedlikeholdet i fylket. Vi har et etterslep på nærmere 9 milliarder. Og økans på fylkesveiene. Det er veldig, veldig viktig å prioritere og få gjort noe med. Fra programmet vårt så har vi også programfestet, det er nok mange partier som har, at vi er avhengige av å få bredbånd til alle. Vi må ha den grunnleggende infrastrukturen på plass. Vi vil føre en langsiktig, målrettet politikk for vekst i grønne eksportnæringer med et overordnet mål om å øke eksporten fra andre sektorer enn olja med 50% innen 2030. Samtidig redusere til et minimum miljøavtrykket fra produksjonen. Og det er klart, da må vi satse på sånne ting som grønn skipsfart, vindkraft til havs, oppdrett, bordproduksjon, grønn hydrogen, sirkulær industri, alle de stedene der Norge har spesielle konkurransefortrinn. Jeg tror jeg nevnte i går, vi hadde et møte da med blant annet Maritimt Forum. Jeg snakket med en bedrift som heter Hauge Aqua her i forgårs, som har lyst til å etablere en pilot med ny teknologi for lokket oppdrettsanlegg rett ut i fjorden her, som er kjempespennende. Veldig, veldig artig å høre om helt konkret det som foregår av næringsutvikling, og som er sånn midt i blinken for det som trengs fremover, for å få til det vi er nødt til å få til. Vi tenker at vi må samarbeide med den maritime næringen for å gjøre Norge til verdens første utslippsfrie sjøfartsnasjon. Da vil vi øke avskrivningen for bygging av nullutslippsfartøy, innføre en byggelånsordning for skipsbyggingsindustrien og opprette et nytt fond for grønn skipsfart. Det er ting som er hentet fra programmet. Så har vi et alternativt statsbudsjett der det er litt mer konkretisert. For eksempel det med å øke byggelånsgarantiordningen for skip fra verft i Norge med 2 milliarder kroner. Og sette av 150 millioner kroner i tapsfond og stille krav om null- og lavutslippsteknologi for å kunne motta garanti. Så en økning i satsingen der på 2,15 milliarder. Støtte ombygging av skip til miljøvennlige løsninger, modernisering av framdriftssystemer. Tilskudd til utslippsfrie hurtigbåter. Det her er jo også en del av ting som selvfølgelig ligger inne i statsbudsjettet, men som vi har lagt på mer penger på. Også det her med støtte til utslippsfrie ferger. Flere avganger av nattåpen fergesamband fra nord til sør. Der er det jo flere som har oppdaget i det siste at dette er smart og kastet seg på det med at vi vil ha billigere ferger. Det har vi syns lenge å ta hele det. Det her med å øke tilskuddet. Vi har tredoblet tilskuddet til ordningene for overføring av gods fra vei til sjø. Og til sammen så mener vi at det her vil kunne gi en boost til den grønne skipsindustrien i Norge. Være en motor for utvikling av el- og hydrogenteknologi. Bransjen har påpekt at vi har et kjempepotensiale for norske verft, norske bedrifter i det grønne skiftet. Og så har de etterlyst handling fra politikerne, og det mener vi at vi leverer en del på da, i alternativt statsbudsjett. Flott, Ingvild. Tusen takk for en ryddig gjennomgang. Da skal Jan og Arnfinn få ordet i den rekkefølgen, men bare et kort spørsmål. Mange av våre bedrifter de er bekymret for overgangen mellom det som har vært og det som blir, og du bare kan notere det og eventuelt kommentere på det. Altså, hvordan vil dere sikre overgangene? Arbeidsplasser og næringer, kompetanse dør i et skifte som for en del næringer vil ta mange, mange år. Jan først og så Arnfinn, vær så god. Takk for grei gjennomgang på MDG sin saker. Men klart jeg har noen spørsmål for så vidt da. Våre spørsmål er hvordan vi skal regne med MDG når man i praksis ikke søker regjeringssamarbeid ved å kreve full stans i oljeproduksjonen for helt tatt å snakke regjeringsplattform. Det
det er jo på en måte, ja, jeg tenker at man stiller seg litt på siden av det som faktisk skjer. Jeg synes det er veldig masse bra ideer og planer i forhold til det som går på grønn skifte. Og det er klart at den maritime næringen er en aktiv del av det grønne skiftet uansett. Skal man stoppe all oljeproduksjon, så vil hele maritime næringen per i dag som har leveranser og serviceavtaler inn mot den næringen, stoppe helt opp. Så da tenker jeg at det ikke henger helt sammen, det som blir presentert, for vår del i hvert fall. Men det er bra å høre at initiativet og viljen er der, men jeg er spent på å se gjennomføringen og hvor man skal hente penger for alt. Takk, Jan. Arnfinn, helt kort før vi gir ordet til Ingvild. Ja, men skal vi se. Hører dere meg? Nei. Ja, jo, hører vi det. Der, ja. Den første kommentaren min var egentlig det samme som du sa, Espen, den overgangen fra dagens til framtidens MDG-samfunn. At det er mange som har forståelse for mye av retorikken til MDG, men er redd for da arbeidsplasser og verdiskaping og forvitring av velferdssamfunnet i en overgangsfase. Så det er et vesentlig spørsmål for dere å på en måte være tydelig på at hvordan dere skal takle den overgangen. Men så er et spørsmål i offshore havbruk. Er dere for eller imot det? Så hvis jeg leser en stand at dere er imot det, og i tilfelle hvorfor? Ingvild, vær så god. Ja, jeg kan ta det siste først. Vi har jo stilt en del krav som vi mener rett og slett er nødvendige når det gjelder havbruk. Vi er ikke mot offshore havbruk per se, vi har ikke noe vedtak på det, men det er jo avhengig av type teknologi. Det er klart der kan man ikke knipse, og så får man akkurat det man vil fra en dag til en annen. Men det må på en måte være bygd på noen ting som går i riktig retning. Når det gjelder det her med økonomien fremover, hvordan skal det gå opp hvis man skal kutte oljeproduksjonen? Den er det jo mange selvfølgelig som er bekymret for. Det tenker jeg vel egentlig ofte at det er et spørsmål som mange partier burde bli møtt med, fordi at vi er helt avhengige av å få til en overgang, og det tror jeg egentlig at veldig mange ser også. SSB kom med en rapport i fjor som vel tilbakeviste en del av det på en måte fryktbildet som ofte blir malt, at da kommer velferdssamfunnet til å forsvinne og alt sammen. Det er faktisk høyst gjennomførbart. Det er klart det vil påvirke norsk økonomi, men mindre enn man skulle tro da. Så det er den her frykten for at da vil velferdssamfunnet forsvinne, den tror jeg er litt overdreven. Så er det klart det er ekstremt viktig å sikre at ikke kompetansen forsvinner ut, sikre arbeidsplassene. Det er helt, helt essensielt for å kunne klare en sånn overgang, ellers så kan vi bare gi opp. Det er på en måte det vi må ha for å få det til. Akkurat hvordan alle innretninger bør være, det er jo noen ting man er nødt til å samarbeide om. Det tenker jeg, det kan ikke vi sitte og programfeste at sånn gjør vi det, og så bare regner vi med at det er alle enige, og sånn gjør vi det, og da går det bra. Det er der vi er avhengige av samarbeidet. Det er derfor vi ønsker en sånn type oljekommisjon, der næringslivet spiller inn, det her er nødvendig for at det skal fungere, det her trenger vi av politiske ordninger og insentiver, og det er på en måte litt sånn alfa og omega for å kunne komme i mål med begge beina i bakken. To ord, Ingvild, til slutt om havbruk, så må vi begynne å runde. Ja, jeg fikk et lite spørsmål om regjeringssamarbeid også, skulle jeg si noen ting om det? Ja, du kan jo, men du må være helt kort nå. Ja, det skal være helt kort. Ja, det er kanskje litt opp i dagen. Regjeringssamarbeid, vi har ikke vedtatt noe ultimatum enda, men det gjør vi nok kanskje snart. Men det er jo ikke noen ting spikret enda hvordan det kommer til å se ut. Men jeg tenker at egentlig etter denne rapporten som kom nå fra det internasjonale energibyrået, så bør det egentlig være flere partier som ser at vi må i den retningen, så jeg tenker at det egentlig ikke bør starte med regjeringssamarbeid. Og så spurte du meg med en ting til, Espen, og det var havbruk. Ja.
Ja, vi har et mål om at nye konsesjoner bare skal gå til havbruk med lokka teknologi etter hvert nå. At det, altså vi må i den retningen. Så er vi nok litt uenige innad i partiet hvor rigid man skal være på tidsangivelsene der. Men det er helt åpenbart at det har vært såpass mye problemer i næringen, og det er et såpass stort potensial hvis man går inn for den teknologien som er mest bærekraftig fremover, at vi tenker at det er lurt med et strammere politisk styring enn det det har vært. Det kommer jo ofte også en strategi, har jeg skjønt, senere i vår, som nok kommer til å gå mer i den retningen som kommer fra regjeringen. Så får vi se hva vi klarer å lande på politisk. Talking vil forklare og tydelige svar, og han kan mene hva han vil, men retningen er i alle fall helt tydelig. Da går vi videre til siste i dag, og det er partiet Rødt og han Stein Kristiansen, som vi er så glad for å ha med oss. Så Stein, da presenterer du deg og dine så langt som du vil, før du går av på de viktigste sakene. Vær så god, Stein. Ja, takk skal du ha. Det er et litt uvant forum for meg å møtes i NHO-sammenheng. Vi har vel møttes i forhold til helsesammenheng tidligere, og kjenner vel hverandre litt utifra det. Alderen min er 67 år, jeg er førstekandidat på Rødts liste i Møre og Romsdal. Jeg har som yrkesmessig bakgrunn 35 år i handel og kontor i Norge, derav 12 år i den politiske ledelsen sentralt. Og likens aktiv i fagbevegelsen i Møre og Romsdal. Det er bakteppet mitt, pluss at jeg da har vært aktiv i forhold til sykehuskampen på Nordmøre. Det er bakteppet mitt. Sammen med meg på andre plass på lista så har jeg som heter for Silje Næss, som jobber på Sunndalsøra, som sitter i fylkestinget for Rødt i Møre og Romsdal, og som gjør en alldeles utmerket jobb der. Dessverre så har jeg ikke med meg noen av kollegaene mine her i dag da. Men jeg regner med at hvis jeg ikke gjør en rimelig grei jobb utifra et rødt standpunkt, så får jeg høre det. Det som jeg synes er viktig i forhold til Møre og Romsdal, det er å legge merke til at vi faktisk er et industrifylke, og at det er mange, mange arbeidsplasser og mye virksomhet i Møre og Romsdal som har vært basisen for samfunnene som vi lever i. Og det som har vært utgangspunktet her, er at vi har hatt arbeidskraft, vi har hatt ressurser til å kunne ta i bruk lokalsamfunnene, og det som vi vel har slitt med og fortsatt sliter med, det er vel logistikken og hvordan vi skal få dette her til å henge ihop, for Møre og Romsdal er vel ikke et enkelt fylke å arbeide og organisere næringsliv i. Det som vi da trenger, i hvert fall som en av de viktigste innsatsfaktorene vi har, det er at vi har bærekraftige lokalsamfunn med god velferd, med utdanningsinstitusjoner, med helseinstitusjoner som ivaretar befolkningen på en god måte. Og det som er veldig grunnleggende fra Rødts side er det, og det at vi også har et seriøst og gjennomorganisert arbeidsliv. Det er grunnleggende, så det er en av de viktigste faktorene vi faktisk har for å kunne bygge en god næringsvirksomhet i Norge. Og det har vært et av trumfkortene for Norge som nasjon at vi faktisk har hatt et godt samarbeid mellom næringsliv, regjering og fagbevegelse. Så kan en godt diskutere innholdet i det en del sammenhenger, men det er i hvert fall realiteten at som OECD-land så er det vel ingen som nærmer seg den produktiviteten som Norge faktisk har utviklet. Så har vi av de mest kontroversielle sakerne for Rødt sitt vedkommende, det er vel at vi har en fjerde hovedsak i valgkampen, og det er ut av EØS. Vi ønsker å ta Norge ut av EØS-samarbeidet for å få styring over egne ressurser, over egen velferd, over samfunnsutviklingen i årene fremover, fordi at EØS-samarbeidet tar fra oss styringsretten på flere viktige områder, og kan nevne da
blant annet ACER med energiproduksjon, samarbeider om energiproduksjon som i verste fall kan medføre at Norge som nasjon får strømpriser på størrelse med det som er ute i Europa, og det betyr at den kraftkrevende industrien i Norge faktisk får bli påført ekstremt store utgifter i forhold til produksjon av varer. Det er også sånn at Rødt er motstandere av både vindkraft og havkraft i den sammenhengen her, fordi at det ene er at vindkraften betyr kun marginalt i forhold til den totale kraftproduksjonen i Norge, så mest sannsynlig så har vi mer å hente på å kunne modernisere eksisterende kraftverk, og kanskje også modernisere de eksisterende kraftlinjene, og at vi kan få mye, mye mer ut av den type innsats heller enn vindkraft. Vindkraft betyr marginalt, og kostnadene ved utbygging av vindkraft vil påføre oss ganske saftige regninger på nettleie og så videre. Så her har vi en del faktorer som vi vil ta inn i Stortinget, og som vi vil slåss for i forhold til at dette skal bidra til å gi gode levekår for norske arbeidsplasser. Så kommer vi til næringer som kanskje har et mer sånn evighetsperspektiv. Det gjelder da hav- og landbruk. Der er utgangspunktet vårt at havbruk, som oppdrettsnæring, der må oppdrette inn i lukka anlegg på sikt. Og utviklingen av det å få dette inn i lukka anlegg og få en renere og bedre produksjon og bedre kvalitet på de varene som oppdrettsnæringen skal produsere, er avgjørende i forhold til verdensmarkedet. Foreløpig så hviler det en del dårlige merknader på oppdrettsproduksjon i Norge, og der er det sånn at en god del land er i ferd med å gå forbi oss ganske kraftig på den teknologien som går på det å utvikle oppdrett innenfor lukka anlegg. Og da har vi da det som er nevnt litt her, at i forhold til eksisterende veinett og sjøtransport, så er Møre og Romsdal et relativt komplisert fylke, og det etterslepet som ligger både på veinettet og på utviklingen av kontinuerlig drift av ferger, for eksempel, fremfor å bygge enormt kostbare anlegg som Møreaksen og kanskje også Romsdalsaksen i prislappet i forhold til å kunne utnytte det som vi faktisk har av naturlig utgangspunkt. Vi har noe som heter reiselivsnæring, som er i blomst i Møre og Romsdal, og som har fått litt ekstra blomstring på grunn av pandemisituasjonen. Det er en næring som har et ekstremt høyt potensial i forhold til å utvikle seg i Møre og Romsdal, og der kreves det innsats. Og så har vi selvfølgelig en næring som møter og vil møte knallharde krav i forhold til nedbygging av drift og utnyttelse av naturressurser, og det er oljenæringen. Og det har vært sagt en del om det tidligere, men altså for meg som da er kristiansunder, og som har faktisk hatt Vestbase som en av de sterkeste arbeidsplassene og kalle økonomiske faktorene i lokalsamfunnet, så er det selvfølgelig en stor utfordring at det påkviler oss krav, ikke bare fra miljøbevegelse, men også fra det siste som kom med det, var vel det internasjonale energibyrået, om at Norge må ned med oljeproduksjon hvis vi skal klare å innfri de miljøkravene som ligger der. Og skal vi se, går du litt inn for landing, sånn at jeg rekker et spørsmål eller to før i morgen da? Ja. Jeg kan stoppe der, jeg tror jeg har fått med meg det vesentligste. Ja, nei, men supert. Jeg har bare lyst til å utfordre på en ting, fordi at EØS-avtalen er som sagt veldig viktig for Møre og Romsdal sine eksportbedrifter. 70-80 milliard kroner i år eksporterer vi. Norge eksporterer 80
80% av varene og tjenestene sine til Europa. Når dere er så tydelige på det med EØS-avtalen, hvordan tenker dere å sikre de arbeidsplassene og den næringen og sysselsettingen som er i tilknytning til det, når vi ser mellom andre hvilke utfordringer som et stort land som UK har hatt knyttet til brexit? Det er for det første en viktig diskusjon i det hele tatt, knyttet opp imot hva er konsekvensen av EØS-avtalen, både i forhold til offentlig og privat sektor. Og der er det sånn at folk bør åpne vann og se hva som faktisk skjer etter våres oppfatning. Da. Så er det jo også sånn at det har vært lagt ut en god del skremselspropaganda knyttet opp imot EØS. Hvis EØS opphører å eksistere, så får vi ikke lenger avsetning på varene våre. Vi får ikke avsetning på det som vi skal leve av i forhold til fremtiden. Dette er direkte feil. Fordi at en oppsigelse av EØS-avtalen betyr at vi går rett inn i det som er WTO-systemet, og sånn sett sikrer både industrivarer og så videre ankomst, eller tilkomst i de markedene vi faktisk er her i dag. Så det, den skremselspropagandaen, den synes jeg bør opphøre, og som begynner å se realiteten i forhold til hva som ligger i EØS-avtalen. Takk, Stein. 20 sekunder, Anfinn, på et spørsmål som Stein, eller kommentar som Stein må svare på, og så må vi runde. Jeg vil skryte av Stein Kristiansen og Rødt, som i gåsøgne tør å stille opp i et møte med næringslivet og flagge at de vil ut av EØS, så det er friske takter. Det er grunnplanken for det vi holder på med er EØS, og et tilleggsmoment i urolige tider så er EU et fredsprosjekt også. Så det var bare det, takk. Vil du kommentere det, Stein, på et halvt minutt? Ja, altså vi skal ikke ta noe av EU-diskusjon, for det hører ikke med under her, men gjerne. Det var EØS jeg mente, selvfølgelig. Ja. Altså den skremselspropagandaen som er knyttet opp imot en utmarsj fra Norges side i forhold til EØS, den synes jeg den skal legge til side, så skal den begynne å se på realiteten, fordi at England var lovt en fullstendig katastrofe, og det er faktisk en realitet at England fortsatt eksisterer og er på banen, og så er det handel og hvordan dette her skal reguleres, det er diskusjon over hele verden, og det er en diskusjon som vi må leve med i år fremover. Tusen takk, Stein. Da skal jeg runde av på et lite minutt her og bare forsøke å dra det sammen. Først og fremst, tusen takk til dere flotte politikere som stiller opp og som står for det dere gjør. Det er nevnt trepartssamarbeidet, det at vi kan ha disse arenaene og diskutere. Vise hva vi mener, hva vi ønsker å stå for og få gode diskusjoner omkring det. Det er helt avgjørende i det demokratiet som vi er så glad i. Så det vil jeg sette veldig pris, det setter jeg veldig pris på. Og takke da først SV, Birgit, Line og Marit. Venstre med Olena og Ragnhild og Annika. MDG, Ingvild og Joakim. Og Rødt nå til slutt med Hans Stein for veldig gode innspill og bidrag inn i denne viktige diskusjonen. Dette var det siste av politikertreffene som vi i næringssamarbeidet har gjennomført, og glad for at vi nå fått presentert alle partier. Del gjerne lenker til denne landingssiden, der da bør opptak av disse møter og notat som er sammenstilling av det som blir sagt, blir lagt ut. Så nå er vi ferdig med det. Så har vi på neste torsdag, så det er nytt næringspolitisk torsdagslunchmøte fra 11 til 12, som jeg oppfordrer alle om å delta på. Der vil også partiet ha en egen plass i forhold til å komme med sine synspunkt. Så da vil jeg rett og slett bare takke alle for frammøte. Takke for at partiet stiller opp og bidrar og deler med oss. Og så ønsker jeg dere alle sammen en fortsatt god dag og en riktig god lang pinsehelg. Så tusen takk for i dag. Tusen takk for invitasjonen og takk for godt møte.